Hei, jeg skal ha en sminkevideo, og jeg ser stygg ut uten sminke, så jeg håper denne videoen går kjapt. Da begynner jeg med å vise hva jeg skal ta på meg. Jeg skal vippe øynene mine, med sånne der ting. Så skal jeg ha sånne kos til øyneskyggen over her. Men jeg fant ikke en hard børste, for jeg hater myke, fordi de, hva er det jeg skal si, ja? De er så bonde, fordi plutselig bonde, så får du over der, og så får du her, så det er bare bedre med fast fot. Så jeg bruker brunkrem. Det er 3-in-1. Face Finity All Day Flawless Foundation. Primer, Concealer and Foundation in One. Så skal jeg bruke Max Factor og sånn. Dere har sikkert hørt om det. Skal jeg ha på den, oi! Den var litt sånn, ja. Skal jeg ha på den hvite og den svarte. Så bruker jeg speil for å se meg selv. Så skal jeg bruke denne børsten. Jeg har brukt brunkrem sånn før, sånn at jeg stikker til min stiv og har jo brunkrem på at jeg ser det. Da begynner jeg med å vippe øynene. Da har jeg vippet øynene, så ser jeg kanskje ikke så mye. Jeg kan ikke begynne med mascara nå, fordi at jeg skal ha på brunkrem og øyneskygger. Da begynner jeg med brunkremen. Jeg hadde som jeg sa, dere ser sikkert ikke at jeg vippet øynene nå, men nå skal jeg ha på brunkrem. Den 3-in-1. Sorry, det går litt lang tid.
Haria y Papo Drunkenon, los chili franceses. Mira, una persona de que son. Uso. Uso. Ajá, вот лицарь гизаряй. Да, скайбин, мэ. Хай. Да, бин, я мадам не мог шах. Вид, да, мажи, их на карту покажу. Погнали. Da ble jeg ferdig, sånn så det ut til slutt. Jeg ble egentlig veldig fornøyd nå. Grunnen til at det ble så, at jeg tok så mye mokker, var fordi at det var et lite i den der tingen. Men da glemte jeg å ta den der øyneskyggen over, men det gjør ingenting. Ok, da ble det litt i videoen. Ha det!